Da begynner det å nærme seg en ny utgave av Fjellsportsfestivalen her i Sogndal. Og daglig leder Stian Hofslundsengen, hvordan blir det med festival i 2021? Jeg tenker nok det at det vil nok bli litt annerledes enn hva en er vant med å se når en tenker på Fjellsportfestivalen. Vi er jo nødt til å ta en del hensyn som ikke har vært helt vant med å måtte take. Vi var jo voldsomt heldige og slapp fri hele pandemien i 2020, og da var ikke mer av heldig, men jeg tenkte for meg selv at jeg tykte synd i dag så skulle jeg arrangere sommerfestival og måtte avløse og slike ting, men og jeg tenkte vi kom til å slippe fri i 2021, men da visste jeg at det var ikke tilfelle. Hvordan er det å forberede festival i så usikre tider? Det er voldsomt vanskelig. En er nødt til å tenke mye økonomi. En kan jo skrive gode avtaler der en selv ikke blir rammet og avløsning og slike ting, men det er ikke noe vi ønsker å drive med og late det gå ut over andre heller, så vi har på en måte bare måttet en har måttet utsette en del planlegging, en måtte ha ventet med en del for å se litt. Og så har en rett og slett bare måtte sette litt bremsen på hele veien gjennom planleggingen, noe som er litt vanskelig når en er ganske engasjert og prøver å få til noe, og en er vant med å prøve å få til så mye så aktivitet som mulig, og engasjere så mye folk som mulig, og nå skal på en måte sette på bremsen og begrense folkeansamlinger og slike ting. Det er spesielt. Nå har jo det, spesielt under åpningsseremonien, vært mye folk nede på Dammskipskaien i Sogndal. Mm. Og hvordan blir det med folk i år, med tanke på alle restriksjoner? Ja, åpningsseremonien er jo en ting som har vært mer og mer populært, føler jeg. Jeg tykte vi traff voldsomt godt med dødsingen i fjor, og det var et arrangement som vi så folk likte, og det kom mye folk til, så det var jo virkelig noe vi hadde tenkt å fortsette med i 2021, da. Men da sier vi jo at begynner vi med noe slikt, så vil vi nok kanskje være litt egoistiske, og det å prøve å begrense, og prøve å få tid, og prøve å omgå, eller komme seg rundt reglementet og slike ting, det er ikke noe vi ønsker å drive med, så da har vi heller valgt å droppe de fleste arrangementer så tidtrekker seg mye folk, for det er ikke det som var jobb i år. Selv om det på en måte er noe der vi brenner for i Fjellsportfestivalen, og tidtrekker seg folk til Sogndal, lage aktivitet, skape aktivitet, og vise frem Sogndal for oss i beste sida, så blir nok ikke det hovedfokus i år. I år blir det nok heller da at en prøver å skape litt ekstra liv og røre rundt omkring om der folk allerede er, i stedet for å drive og tidtrekke seg folk. Så arrangementet som vi kommer til å ha i år kommer til å være mer fokusert på deltakerne enn TSK-arrangementet. Hva slags arrangement snakker en da om? Jeg tenker at det vil nok bli litt sånn. Nå har ikke vi spikret noe program enda, på grunn av at en på en måte har utsett alt det lengste for å på en måte kunne se litt hvordan det bedre av henne. Men vi har noen skikonkurranser som jeg har lyst til å prøve å få gjennomføre. Og så må en på en måte bare prøve å tilpasse det litt slik at en klarer å ikke tiltrekke seg de enorme tilskuerskarene, og at de er sikre de som er deltakere også. Hvordan blir det med kveldsprogram? Det har jo vært arrangement både på Sogndal Hotel og puben på kaien. Hvordan blir det i år? I år vil det nok ikke bli noe kveldsarrangement i vår regi. Det er jo noe jeg tykker voldsomt sagt. Det er noe av det jeg tykker er voldsomt kjekt å være med og arrangere og se hvor mange folk de klarer å samle og hvor artig de klarer å ha det og holde på seg. Det er jo klart at kveldsarrangement er jo en voldsomt stor del av økonomien i dette her også. Slik at
Ja, det er voldsomt annerledes å skulle arrangere bare på dagtid. Men vi har jo sett på muligheter for å prøve å få gjennomført noen kveldsarrangement. Men slik så står jeg nå når vår kveldsarrangementsplass holdt på å si det på hotellet. Ikke til et, eller når de ikke får lov til å samle mer enn 10 stykker da. I den største salen den er, så tror jeg gjerne det blir litt for lite folk til å legge inn i stort engasjement for å få til bra arrangement. Har jeg vært inne på tanken om å avlyse? Ja, vi har vært inne på tanken om å avlyse, det har vi. Men det føles litt så å legge seg på ryggen og si at dette her får ikke mye tid, og det er noe vi egentlig ikke har så forferdelig lyst til å gjøre. Så vi har jobbet mye med det og prøvet å tenke litt på hva vi kan gjøre, hva som blir musikalsk å gjøre. Sant? Altså, vi ønsker jo på ingen måte å gjøre arbeidet med å stoppe smitten og slike ting noe vanskeligere for noen, men allikevel så har vi jo lyst å skape engasjement og lage kjekke aktiviteter. Vi sier jo da at ute så har en mulighet da, og i og med at så mye av arrangementet vårt blir arrangert ute, så tenkte vi da at vi må klare å få til noe. Og jeg tror folk kommer til å sakne oss hvis det ikke blir noe festival, så vi virkelig prøver å få til noe da. Hvor mange er det som er med og bidrar for at det skal bli festival her i Sogndal? For det vanlige så ligger vi faktisk over 200 engasjerte frivillige for å prøve å få til en festival, men i år er vi noen del mindre. Vi har ikke gatt ut noe voldsomt og rekruttert frivillige i år. Vi har på en måte tre steg i hierarkiet vårt, der vi er på toppen med teamet, så er de som er engasjerte helt fra oktober og utover med vekentlige møter. Etter deg så kommer det vi har valgt å kalle for støttestaben vår, der en har liksom folk som er ansvarlige for forskjellige ting og arrangement. Og så har vi de vanlige frivillige til slutt da, så er virkelig med å gjøre jobben med å få festivalen gjennomført. Vi sier alle er ekstremt viktige for å få dette til, men slik så festivalen blir i år, så kommer det jo til å bli en del mindre frivillige. Så nå er det på en måte teamet og litt av støttestaben da, som er i gang med å arrangere det, eller å planlegge det vi skal få gjennomført i vika 8. Da. Hvilke dato er det festivalen i år går av stabelen? Ja, da kan vi se litt om. Planen var jo å egentlig korte ny festivalen litt, og ha fra torsdag til søndag. Men så tenkte vi litt annerledes at det kanskje å komprimere aktiviteter ikke er det lureste, men å heller utveie og legge det utover flere dager. Så derfor så har vi bestemt oss for å arrangere fra helg før vinterferien her i Sogndal, altså fra den 20. til den 28. Så det vil faktisk bli en lengre fjellsportfestival, men det er da på grunn av at da kan vi på en måte ha litt aktivitet hver dag, og ikke at det blir liksom at det blir mye som skjer den ene dagen eller de tre dagene på slutten. Kan det bli arrangement som går flere ganger også i år, eller? Ja, vi har absolutt sett på muligheten for det. Der har vi også en mulighet for å kunne få med flere, da, om en teker over flere dager og ha forskjellige deltakere på de forskjellige dagene. Så vi har sett på muligheten for det. Vi har sett på mye forskjellige muligheter, men vi tror vi har klart å komme frem til noe der vi skal klare å lage mye vinterglede rundt omkring om, og at folk skal se og føle på at det er festivalvika, selv om det ikke blir den normale fjellsportfestivalen så voldsomt mange kommer til å sakne litt av. Men da ser vi frem til en fin fjellsportsfestival her i Sogndal i 2021. Ja, det gjør vi også.